Motgang! Hva skjer da, Petter? Jeg har mistet bagasjen der. Du har det? Jeg har det. Hva er det du hadde i bagasjen din da? Der hadde jeg soveposen min, og klærne mine, og tannbørsten min, og alt annet. All good-shitten? All good-shitten min. Og den har blitt sendt til? Den har blitt sendt til... Arsta! Har du rakna? Ja, men faen da, vi kan ikke krangle om mann! Og så det er Sandra på fortsatt, ikke sant? Jeg hater egentlig Sandra, men hun har tits. Og det er muligens, jeg vet ikke om det, men det kan hende at hun viser litt mer enn det hun har gjort før. Ja, ja. Så jeg sitter her og skal kose meg og se, og det er bare meg og Sandra, liksom. Nå er det bare oss to. Så kommer den stiggen som holder kameraet, så bare begynner han bare, ja, jeg skal ha mann! Dette er min mann, ok? Fuck deg! Vi... Dere må holde kjeft i bakgrunnen her, kan dere viske tiske, eller? Stiggy. Petter hadde... Klart, og han var jævla tregt ute i går, han hadde jævlig mye stress i går. Og kom endelig, vi fikk akkurat rekt fly, og alt var helt fett, vi var liksom klare. Og så kom vi på Bodø flyplass, og bare, nei, bagasjen til Petter er borte. Det vi fant ut av litt senere på kvelden var at vi hadde faktisk hadde alle sjøkarta til GPS-en i den jævla baggen der, og vi bare, nå har det sikkert blitt sendt til alpaka eller noe dritt. Men! Hva skjedde så i dag, Petter? Vi hadde et stort problem, og alt utstyret mitt, seilbuksa mi og walkie-talkie, alle skiftet, alt mulig var i den baggen. Så vi var fucka, enkelt og greit. Eller jeg var fucka. Ja, vi var fucka alle sammen. Ja, vi var egentlig det. Så vi har ikke kommet oss av gårde, nå er klokka sikkert 4 eller et eller annet, og vi skulle jo egentlig vært av gårde klokka 1 i dag, men... De har funnet bagasjen min, den var på Oslo uten tag på, så den kommer hit i kveld klokka 6, var det? 7. Halv 7? Halv 7. Så får vi den med taxi, og så er det bare å rydde og ordne, og så er vi av gårde. Kjølevannet burde jeg ikke gjøre, så. Ja, kjølevannet må også sjekkes. Det var det på toppen der da. Er det olje eller, Markus? Ja, vi befinner oss som kjent i... Vi befinner oss som kjent i Bodø by. Og egentlig så tror jeg planen var å reise i morgen. Men... altså... Båthavnen er rett ved siden av et sånn jævla tivoli. Og jeg tror kanskje i mitt personlige helvete, så tror jeg det her hadde vært den lyden som hadde vært da. Altså, jeg orker faen ikke å være her lenger, liksom, så da drar vi ut på sjøen nå, ja, noen grunn av en time regner jeg med. Så... Er vi ikke klare, Markus? Sånn cirka? Jo, sånn cirka. Bra problemet fra første stund. Vi tok i revers, kjørte utover, tok litt forover, skulle snu båten og skulle sette i revers igjen, og da gikk den ikke i revers. Og vi holdt på å ass-ramme en båt, noe jævlig, men det gikk greit. Det ble ikke noen riper eller noen ting på den båten, men det kunne gått mye verre. Gjennom at vi ikke hadde revers. Vi hadde jo bare forover. Vi hadde kun forover, og vi kjører utover, da, utover fjorden og prøver å sette revers, sånn, det går ikke. Vi holder på å munge med det og sånn. Mens vi holder på å munge med det, så er det noe som skjer som vi ikke vet om, og det er at det pipler fuckings diesel. Det pipler diesel ut av en av tankene. Nei, det spruter fuckings diesel ut av en av tankene. Og ned i, hva er det du kaller det, dørken? Eller altså ned i kjør da. Og fyller opp den fullstendig, helt opp til randen. Vi kan filme. Helt opp til dørken. Helt opp til dørken. Nå driver, skal vi se, jeg må bare få på lyset. Nå driver Petter og spyler da... Altså, vi måtte, det stinker jo diesel her. Nå har vi pumpet ut all diesela. Det stinker diesel som faen her. Nå går batteriet snart her, faen heller. Ja, men jeg har batteriet inn. Ja, ok. Vi har bare fylt opp en litt sal og sånn for å påvirke den verste lukta, for at hvis vi sover i det her nå, så kommer vi faen meg til å ikke våkne opp i morgen. Så... Våkker du nå? Ja. Hva synes jeg det? Det er jævlig mye dritt med det. Ja, det er... Motgang for motgang, sier jeg bare, ass. Det er faen meg motgang, ass. Det er faen meg så jævlig motgang.
Ja, Petter, hvordan føler du deg da? Samme her, altså. Det suger. Sover vi sånn 4-5 timer her, og vi har ikke sovet igjen. Nå har vi fått finnet ut at girkassa... Det er ikke girkassa som er fucka. Sa vi det i går til kamera, eller? At giret hadde vært fucka? Nei, jeg kom jo ikke så langt. Det ble bare panic. Ja, det ble panic. Eller, nei. Ja. Ok, nå er det altså mandag. Klokka er 5:30, så vi har fortsatt ikke kommet oss av gårde. Det er bare å synge begravelsesangen vår, altså det... Har du lyst til å fortelle hva som har skjedd, eller? Hva som ikke har skjedd? Jeg vet hva faen jeg, altså, alt er jo gærent. Nå, hva er den siste oppdateringen vi hadde da? Det var at vi skulle fikse roret. Nei, fikse gassen og sånn. Ja. Men det ble ikke noe av. Hvorfor ble det ikke noe av? Fordi faren din sa det. Det var vel mer det at vi bare fant ut at vi kjører den dritten her og slipper å bruke de pengene nå. Ja. Nå har vi fått, eller jeg vet ikke faen hva som skjedde, jeg har gått rundt halve Bodø da, fordi Stiggy klarte å ødelegge voltmeteret. Så jeg har gått faen meg, jeg kan alt om Bodø nå, hvis det er noe som trenger, det er bare å ringe meg hvis dere lurer på hvor dere er i Bodø, for jeg vet hvor alt er nå, ass. Jeg har faen meg gått rundt frem og tilbake hele veien, og så til omsider da, så fant jeg et sted hvor de hadde folkens voltmeter, og så får jeg drassa meg tilbake hit. Og det viser seg at det kanskje voltmeteret de hadde her fungerte allikevel. Det gjorde ikke det. Det gjorde ikke det? Nei, det fikk altså. Fy faen, ass. Neida, så nå har du fått sjekka... Hva er det da? Det må du gjort til det, etter faen som har skjedd det der. For faen var loka rundt den stinkebyen her i hele jævla fucking sted. Ja, ok. Faen. Jeg har olje i trynet da. Ja, jeg synes det så mannet ut, så jeg bare lot deg ha det der. Ja, ikke sant. Faen. Ja, sorry. Det som har skjedd er at i dag tidlig så begynte vi å jobbe på jævla gassbaken. Men vi fant ut at vi får bare la den være som den er, så vi har smørt den opp, og den fungerer sånn halvveis. Hvis du bruker litt makt på den, så klarer du altså å sette i revers og fri. Og ikke bare forover, sånn som det var i går. Så har vi prøvd å finne ut om solcellepanelene lader og vindgeneratoren lader, men vi har vel basically ikke funnet ut at det kommer strøm inn til likeretteren, men vi fikk vel egentlig ikke noe strøm ned på batteriet, gjorde vi det? Ikke som vi kunne se. Ikke som vi kunne se i hvert fall, men det ser jo ut som det lader da, for vi bruker jo ikke noe strøm. Eller batteriet er jo 13 volt da. Hva annet er det vi har gjort i dag da? Du husker ikke? Nei. Kom igjen da. Stegge en fyr. Ja. Og vi prøvde å finne ut av oljetrykket på motoren som viste feil. Ja. Og så viste det... Det var vel ledninger som hadde falt ut når vi åpnet instrumentpanelet. Ja. Så har vi tatt oljeskift på motoren, det gjorde vi i går kveld. Og oljefilter bytt. Og nå er vi egentlig klare til å dra. Ja, nå er vi klare, Stiggy. Nei, for godt. Faen, ass. Jeg er glad i dere alle, ok? Fokkeslaskens log. Nå har det gått cirka en time siden jeg filmet siste gang. Vi var helt klare til å fokkens dra. Da... skjedde det et eller annet med at girvaieren hadde dettet av, eller var det det som var problemet? Ja, splinten hadde falt. Ja, splinten av girvaieren hadde falt av, så vi måtte da inn i den der midt... Hva faen heter den for noe da? Det er som rattet henger fast, sier vi. Og da, vi var liksom klare, og så hadde vi tatt... Og så kom vi ikke til å holde ut, eller? Vi hadde alt klart til å dra bort og fylle opp tanken. Ja, ja, uansett, altså, får vi fiksa den jævla splinten og klare til å dra igjen, så startet jeg faen ikke motoren. Og vi går ned og sjekker, og vi er faen meg tomme for fuckings diesel. Fordi vi har helt alt ut i kjøret. Fordi vi har helt alt ut. Nei, det her er faen meg. Dette er faen meg. Vet du hva, nå er jeg så jævlig drittelig her. Jævlig kult faenskap, ass. Skal vi gå og fylle diesel i tanker, da? Da har vi noen tanker, da. Kom igjen, wankman. Har vi tanker, da? Ja, vi har det. Nei.
Hva som skjer, Markus? Hva som skjer? Ingen jævla ting skjer. That's the problem, ja. Hvor er vi nå, dere? Der vi kommer til å være resten av livet vårt, i Bodø, vårt nye hjem. Så nå bare sitter vi her og titter tomt foran oss, og... vet ikke hva vi skal gjøre. Jeg er småsulten, jeg skal ikke mekke noe fôr, da. Du tar den koppen med te, og så må jeg bare få... Ring faren din. Lite sånt zen-magisk øyeblikk, og så ringer jeg fatters. Ja. Ja, hva skjer? Nei, vi har fått orden på motoren. Eller, vi har fått orden på det selv. Motorfeilen var menneskelig. Kan du si? Tør vi å si det til faren din, eller? Ja, vi må jo bare det. Etter hvert? Ja. Nei, etter hvert. Altså, det var jo bare det at vi måtte dra den spaken ordentlig ut og trykke den ordentlig inn igjen. For det er noe sånn magnetventil som stopper det i seg til for seg. Det kan være ordentlig med det her. Hvor lenge holder en rullingspakke? Det kan være på mye rullings du røyker, selvfølgelig. Hvor mange røyker er en rullings? Okay. Ja, vet du. Det er 90... 90 sig? 90 sig. Det er rundt 100 sig. Det er rundt 1 gram en sig. Ja, det holder jo faen meg. Jo, så nå er vi da, har vi da motor som går. Så nå skal vi fylle diesel, og så skal vi finne et sted å dusje. Det kan være sånn at du stikker en svømmehall eller et eller annet. Fordi nå har vi ikke dusjet siden fredag. Og det er tirsdag i dag, og vi begynner å bli jævlig skittende. Så det å være 9 eller 8-9 dager til på sjøen uten å dusje, det frister ikke veldig. Nei, jeg er nødt til å dusje, altså. Pungen henger fast i lårene, liksom. Det er så jævlig nesten. Jeg tror jeg har finnet ut hva som er gærent med båten, egentlig. Jeg tror vi hviler en slags forbannelse over den. Jeg tror det har skjedd noe med den, at den bare suger til seg alt mulig drit. Se her liksom rundt båten, det er sånn lag med drit. Og det har ikke kommet fra oss. Det her er bare drit som har blitt sugd til seg. Se på all den driten her. Se her. Masse drit. Se her da, colaflaske. Drit. Det er liksom... Se her, se her, se her. Her kommer et bananskal mot. Der kommer et bananskal mot. Det blir nå sugd på en eller annen på magisk vis mot båten. Båten er som en sånn drittmagnet. Men... det er både på et fysisk og et metafysisk nivå, tror jeg da. Altså, i den andre dimensjonen, så... Så suger den til seg også dårlige energier også. Den er bare, den suger til seg alt mulig drit på alle mulige nivå. Faktisk. Se nå. Nå er bananskallet på vei mot deg. Eller hva sier du, Petter? Hæ? Om den der... Oppi er den jævla drittmagnet. Ja. Nei, det er smitt, ass. Det er sikkert derfor vi har blitt tilsluttet på den båten her nå, eller? Skal vi lage dokumentar da, eller? Ja da, ja da. Faen, her kom kuken på en linse. Vi må bare komme deg vekk med feil. Nei, det er en vakker by det her da. Er vi ikke glad i Bodø, folkens? Det er forsøk nummer 3. Forsøk nummer 3. Hver jævla forsøk er som en fist i fiseren, altså. Men nå er vi klare igjen. Så da stikker vi herfra. Og bare krysser fingrene, altså. For det trenger vi faen meg.